Jakobsen, vi vinner 32-20 her hjemme mot Glassverket. Hva tenker du om kampen? Jeg synes vi gjennomfører en bra kamp. Jeg synes vi hadde kontroll gjennom hele kampen. Seieren var egentlig aldri trua. Vi gjør det vi ble enige om, så det ble en skikkelig lagseier. Mange som var gode. Hva tenker du om neste match som er mot Stabæk? Jeg har ikke tenkt så mye på den kampen enda, men det er 2 uker til. Nå skal vi først ha en uke med landslagsaktivitet, og så kommer vi til å bruke den neste uka til å jobbe hardt inn mot den kampen som vi skal vinne. Ja, du har tatt ut på landslaget nå. Hva tenker du om det? Det er selvfølgelig gøy, og det blir spennende. Og alle samlinger er lærerike, så jeg gleder meg. Jeg ønsker deg masse lykke til. Takk.